De to neste dagene skal tusenvis av karriereinteresserte ungdommer ta turen innom utdanningsmessa på Fagerlihallen, så vi skal ta en titt på det. Fortell litt om hva som skjer her i dag. Her er det utdanningsmesse. Det er elever fra ungdomsskoler og videregåndsskoler i området som har mulighet til å finne ut mer om hva de skal gjøre i fremtiden. Det er tilsvarende messe over hele landet egentlig, 8-10 byer over hele landet. Og det er utstillere av alle sorter. Det er alt fra Møre bispedømmeråd til Forsvaret og høyskoler, universitet, folkehøyskoler, ulike utenlandske studiesteder, alt mulig. Hvorfor du har kommet på utdanningsmesse i dag? Jeg synes det er veldig interessant å se hva videreutdanninger jeg kan få ut av det. Og, ja, her var så mye forsvaret for eksempel, det virker veldig interessant å reise til utlandet. Så jeg har stilt mange spørsmål i dag. Er det mange som er interessert i å bli sykepleier? Ja, vi har pratet med mange forskjellige, og folk er fra både på videregående, første året, andre året, så vi har hatt en del interesse, det har vi. Nå har det jo vært en del kjønnsforskjeller i sykepleieryrket, om det er flere gutter enn det har vært før eller omvendt. Ja, det har det. Altså nå i de siste årene så har det blitt mer interessant for guttene. Og nå har vi sett at det er ca. 10% som er med, altså av guttene som er med å studere. Så det, i år så er det en del flere gutter som er med. Det er akkurat det. Så det, jeg tror det er bra for faget, rett og slett. Og også, jo flere en får med innenfor, jo bedre kan en gjøre det, rett og slett. Det tror jeg. Hvorfor er du interessert av det for sykepleie? Jeg har en mor og far som er sykepleier. Og så synes jeg det virker spennende. Er det noe spesielt innenfor sykepleie som interesserer deg? Anestesisykepleie, så det virker spennende. Så jeg har lyst til å jobbe på ambulansehelikopter. Det er målet. Hva har du tenkt om at flere og flere gutter er interessert i å ta en utdanning innen sykepleie? Ja, det er jo veldig bra. Det er jo, lettere for en mannlig sykepleier å få jobb. I alle fall som jeg har hørt. Så det er bra. Dere har jo en utrolig populær stand i dag, og så ser vi jo at majoriteten her nå er jente. Hva har dere syntes om det? Jeg synes det er kjempeflott. Det er jo det. Vi prøver kanskje å vise litt av det mangfoldet som finnes i Forsvaret. Akkurat her i dag så har vi jo representanter både fra Sjøforsvaret og fra Luftforsvaret og Hæren. Så det, vi er litt opptatt av det da, og informere så godt vi kan. Og da er det jo viktig å ha med både gutter og jenter. Mm. Hvorfor er det viktig at dere deltar på sånne messe? Det er jo for å vise frem hvem vi er og trekke til oss folk. Det er mange som synes at vi kanskje virker litt skummel og ikke vet hva det er for noe. Det er jo mange som kommer og spør hva er Forsvaret. Og det er et spørsmål som er vanskelig å svare på da det er så mye. Det er veldig mye variert. Mm. Har du fått noen svar så langt? Ja, her er mye spennende. Det er mye valg og ja, utrolig mye å velge mellom. Har du noen spesifikke ønsker for fremtiden? Det er jo noe med barn, sykepleier, lege, pilot eller noe sånt da. Er det noen utstillere som har imponert deg i dag? Jeg synes alle imponerer, egentlig. Hvorfor LO er på utdanningsmessa? Vi er på plass fordi at veldig mange elever de jobber ved siden av studiet, og vi vet at når elevene har litt problem på en helgejobb eller sånne ting, så kan det gå ut av skolen også. Så vi er på plass for å snakke om rettigheter, hjelpe dem arbeidskontrakter og slike ting, og ikke minst stipendordningene som vi gir til våre medlemmer når de har vært medlem noen år. Har dere hatt en del trafikk i dag? Ja, i hvert fall med lykkehjulet her og klubber, da, vet du, så kommer de i store kømengder her nå. Ja, hva som skjer på lykkehjulet? På lykkehjulet her så er det sånn at du får premie uansett. Det er ganske digg. Rød farge, da får jeg velge premie, mens hvit farge, da får jeg klubbe. Får jeg prøve? Du får prøve, ja. Vær så god. Får jeg bare dra? Da er det bare å spinne her nå. Ta tak så godt du kan. Skal jeg gjøre det selv? Eller vil du gjøre det selv? Jeg kan gjøre det. Ja. Hva har du satsa på da? Vil du ha en klubbe? Det er hvit. Eller vil du ha rød som valgfri? Valgfri går jeg utifra. Ja, sånn da. Og det blir... du får en klubbe. Jeg er helt fornøyd med klubben. Du er fornøyd med klubben, ja. Ja, men det er godt å høre. Tusen takk. Bare hyggelig. Ha en fin dag.
Og med det så ønsker vi alle elever lykke til med karrierevalget. Så fra oss, ha det bra!